Vi skal da videre til Vestfold og Telemark og til Hilde Elgesem Andersen. Vær så god, Hilde. Ordet er ditt. Takk, dirigenter, kjære landsmøte, kamerater. Arbeiderpartiet kjennetegnes ved at vi er et folkeparti som evner å finne brede kompromisser. Vi klarer å favne om grupper som kanskje ellers ville vært i forskjellige parti, men som er hos oss fordi vi ser helheten. Da må vi evne å stå ved vedtakene vi har gjort. Kamerater, omkamp om iskanten vil skape mer usikkerhet om verdiskaping og arbeidsplasser. Forvaltningsplanens formål er å legge til rette for verdiskaping gjennom bærekraftig bruk av ressurser og økosystemtjenester. Noe programforslaget så flott støtter og utdyper. Grunnlaget fra Faglig Forum var delt i synet på hvor iskanten skal settes, derav kompromisset på 15% grense. Jeg aksepterer kompromisset, og det er på tide å støtte flertallets innstilling. Jeg er enig i at vi må ha en omstilling, men for meg som jobber som fagarbeider og er tillitsvalgt i Fellesforbundet Industrien i Horten, er ikke dette noe nytt. Vi må gi industrien mulighet til å utvikle nye grønne næringer med den kompetansen vi sitter på. På sementfabrikken Norcem i Brevik skal det fanges 400 000 tonn CO2 som en start på utviklingen av fullskala karbonfangstsystem CCS. Målet er fra Norcem med flere fange, transportere, injisere og lagre minst 1,5 millioner tonn CO2 per år. Nordsjøen vil bli et permanent lagringssted, og SINTEF anslår at prosjektet kan skape inntil 40 000 arbeidsplasser innen 2050. Det er gledelig å se at forslaget til program ønsker Arbeiderpartiet ikke bare å satse på CCS-prosjektet, men ønsker også å videreutvikle prosjektet. Kamerater, jeg har 27 år bak meg i industrien i Horten, og jeg har mange år igjen. Da må jeg ha en jobb å gå til. Med dette programmet sikrer Arbeiderpartiet arbeidsplassen i industrien, så skal vi som jobber der ta oss av omstillingen. Takk for meg.